Det jeg sikker på det mange som jeg er ikke så veldig sånn her jeg har lært meg selv å kjenne sånn at jeg pleier ikke å gi meg selv sånne nyttårsforsett fordi at de holder ikke i det hele tatt altså de holder på en måte bare sånn til jeg nesten har sagt det og så klarer ikke jeg å holde det lenger så jeg er dårlig på det så jeg må tenke annerledes i alle fall med sånne nyttårsforsett og sånne ting Men samtidig så har kjenner jeg også på en måte på behovet for at jeg trenger å utfordre meg selv litt. Jeg trenger på en måte å gi meg selv noen utfordringer. For at jeg er ikke bare fornøyd med status quo i mitt eget liv. Så det å strekke seg litt, jeg tror ikke det er negativt. Så jeg jobber litt med disse tingene og kjemper litt med det. Hvordan det skal se ut og hvordan det kan se ut i mitt liv. Ok, og så har du det sikkert sånn du også. Kanskje har du noen på en måte et sånn nyttårsforsett for enten for hjertet ditt, at du vil utvide hjertet ditt, eller for tanken din, du vil utvide tanken din, så du vil lese mer, eller for kroppen din, at du skal bli større og sterkere, eller et eller annet sånt. Kanskje har du det, men hva sa du? Eller mindre. Ja, jo. Riktig. Ja, eventuelt. Ja, sant. Ikke mindre, men sterkere. Ja, sant. Ja, riktig. Ja. Ja. Der er variasjoner, det er det altså. Men må dette bli et rikt og et godt år for oss alle sammen. Og for oss som menighet må det bli med Herren lede oss og veilede oss. Jeg er ikke flink til å male, men min kone, hun maler. Og jeg har med et bilde som hun har malt i dag. Det er ikke så stort. Mest sannsynlig så er det nok ikke for salg. Jeg tror ikke det kommer til salg, så jeg tror ikke det gjør det. Men i alle fall så driver hun, og dere skal få se det om en liten stund. Dere skal få se det. Men jeg synes hun er flink til å male. Hun maler masse gøye ting, og så har hun på en måte begynt å utfordre seg selv på litt sånn andre konkrete ting og sånn. Og ja, snakker jeg i koder? Ja. I alle fall så har hun gjort det og prøvd seg på, på nytt nye teknikker og sånn. Og dette bildet er på en måte en litt sånn ny ting som hun prøver. Og da må hun prøve på disse nye tingene på noen som takler det og tåler det. Sant? Ja. Og dette er et bilde da, maleri som ikke er ferdig. Jeg har lovet å si det, Linn, at dette er ikke ferdig. Dette er ikke siste. Hun har ikke signert det. Sant? Det er ikke signert, men det er work in progress. Ok? Sant? Sånn at dere må ja. Og har dere lyst til å se? Ja. Dere får ikke lov til å komme med sånne bud på det etterpå. Ok? Jeg tror ikke det kommer noen bud heller, men se her da. Ser dere hva det ligner på? Ja. Dette er meg da, egentlig. Men Linn er den som kjenner meg best. Hun er den som på en måte som er nærmest meg. Den som har vært mest oppi mitt ansikt. Som kjenner og som vet hvordan jeg ser ut. Så hun er egentlig ganske flink til å skulle beskrive det, og skulle på en måte sette ord på det, og prøve å gjengi det. Hvis dere ser på dette her, så ser dere at det ligner meg. Ser dere det? Ja, det ligner på Jesus, ja. Nei, det er meg. Men det ligner på meg, men samtidig så ser dere også at det er jo ikke helt identisk meg. Er det det? Ja, unnskyld meg. Beklager. Ser dere folk nå? Ja. Så dere ser at det er meg, men dere ser også at det er ikke helt meg, sant? Det er ikke, på en måte, det er ikke alt ved dette bildet her som er helt dønn likt meg. Det er det ikke. Jeg ser yngre ut, ja. Ja, dette her er sikkert 2 år siden. Så jeg har fått litt gåre skjegg og sånn. Men Linn er på en måte den som er mest i stand til å skulle uttrykke meg, skulle sette på en måte, male meg, skulle beskrive meg. Hun er den som gjerne i et mørkt rom hadde gjenkjent meg. Kanskje på lukt, kanskje. Ja?
Hun det, fordi hun har vært tett på meg. Hun hadde kjent meg igjen på røsten, eller på måten jeg går på. Måten skrittene hadde falt, så hadde hun visst hvem det som kommer nå. Jo, det Kjell Martin. Fordi at hun kjenner meg så godt, og har brukt 28 år, pluss 4,5, sammen med meg. Sant? Derfor så kjenner hun meg. Og så gjengir hun det. Men hvis du spør hun, så sier hun at nei, hun selv ser at det noe her som ikke stemmer. Noen ting ser hun ved dette bildet her og sier at det ikke alt ved dette bildet her jeg fornøyd med, og det noen ting jeg må endre, men det også noen ting som jeg ikke ser jeg må endre, men som jeg sikkert burde endre. Sant? Det sånn du ville sagt? Ja, sant? For hun ser det ikke helt, hun vet ikke helt hva som skal til for at det skal bli meg. Sant? Så hun kjenner meg og har på en måte gjengitt meg der. Vi var på bibelskole i England. Og der var det en kvinne som deltok, som var fra Amerika. Hun var litt spesiell. Hun var snodig. Hun uttalte en del ting og uttrykte en del ting som vi på en måte reagerte litt grann på. Og hun snakket om en del ting som var litt sånn, hva er det egentlig du sier? Hva er det egentlig du setter ord på? Vi syntes det var litt rart, og så tenkte vi kanskje bare ikke vi helt skjønner. Kanskje ikke vi har så mye erfaring, kanskje ikke vi har helt peiling på hva som foregår. Det var en annen yngre kvinne som også var til stede der, som jeg tenkte, hun virker litt enkel. Hun virker på en måte litt sånn, jeg vet ikke hva jeg skal si, hvordan jeg skal plassere henne, hun virker litt sånn, kanskje umoden, eller kanskje ikke har gått så lenge med Herren. Så dette var liksom nesten litt sånne motsetninger. Vi reagerte på hun voksne damen, og på en måte det som hun sa, mens hun andre unge, hun var litt ung, på sett og vis. Og så står jeg og snakker med Sherry, som var denne yngste kvinnen en dag. Og så setter hun ord på noen ting i forhold til denne andre voksne, eller damen, som var litt rar. Og så setter hun ord på det på en måte som var veldig, hva skal jeg si det, hun satt ord på noe av det som jeg kjente på i forhold til hun damen. Noe av det som jeg undret meg over, noe av det som jeg syntes var rart. Og på en måte så var det som når hun snakket, så var det som om jeg fikk åpenbart noen ting ved hun som var rar. Skjønner dere? Ja. Og det som måten jeg kan forklare det på, det var at denne yngre kvinnen hadde et kjennskap til Jesus som var langt dypere og rikere enn det jeg hadde. Hun kunne gjenkjenne hva som var sant, og hva som var usant. Hva som var ekte, og hva som var falskt. Der jeg strevde med å se hva det som ekte ved denne litt rare damen, eller hva det som ikke ekte med hun. Når jeg strevde med det, så klarte denne unge jenten, som jeg tenkte var litt umoden. Hun klarte å sette ord på det, fordi hun hadde et langt rikere og nærere forhold til Jesus enn det jeg hadde. Ser dere det? Og for meg så var det nesten litt sånn mind-blowing at hun på en så enkel, verdig måte kunne sette ord og beskrive denne andre damen på denne måten. Og det kom kun fra et sted, og det var et nært kjennskap til Jesus. Jeg var i Skottland. Dette var lenger siden. Lenger tilbake, dette var på 90-tallet. Så kommer vi kjørende inn i en by. Det var sent på kvelden. Og vi skulle evangelisere. Vi skulle samle ungdommer ut ifra en kirke, og vi skulle prøve å nå ungdommen i den byen. Når vi kommer kjørende innover med minibussen, så ser vi oppe i fjellsiden, så brenner det en sånn svær sirkel.
oppe i fjellet over denne byen. Og vi begynte liksom, hva dette her for noe? Hva det på en måte som oppi der? Hva det som brenner en sirkel? Og hva dette for noe? Og så tenkte vi, dette her rett og slett, dette her hekser. Dette her faktisk noe okkult som foregår oppi der, oppi fjellsiden. Og når vi satt i bilen, så tenkte vi at dette rart, dette merkelig. Så når vi kom frem der vi skulle overnatte, så måtte vi snakke om det her, så måtte vi be inn i det. Og jeg i min ungdoms... Ja, ikke jeg? Ungdoms... tenkte at dette her ikke noe problem. Mangel på modenhet, eller vet ikke jeg? Tøffhet eller et eller annet. Tenkte at dette her ikke noe problem. Dette ikke noe, dette ikke dette vi holder på med. Vi skal gjøre noe annet, så vi gjør noe annet her. Så dette her trenger ikke vi bry oss om. Dette her går helt fint. Og fordi at jeg uttrykte det, så var det noen andre på teamet som begynte å grine. Fordi at det var ikke som om jeg viste på en måte en slags sånn, dette her ikke noe problem, dette her ikke noe greier, det ikke noe å bry seg om. Så kjente de på at men vi blir redd av dette. Vi blir bekymret av dette her. Vi skal inn og strekke oss ut i denne byen her. Og så skjønner vi at det okkult virksomhet som foregår her på kveldstid. Og så ble de redde. Og så ble jeg på en måte på sett og vis irettesatt i forhold til at jeg tok ikke hensyn på sett og vis. Jeg var ikke redd, jeg var ikke det, men det var andre som var det, som jeg ikke tok hensyn til. Og så fikk vi snakke om det, så snakket vi med presten, og så fikk vi klarhet i det at ja, her det aktive hekser i denne byen her, og mye greier som foregikk oppe på fjellet der. Og så prøvde vi det vi kunne å ta blikket vekk fra det, og ha et fokus på det som vi skulle gjøre med å vinne enkeltmennesker for Jesus. Så var det på en måte en kamp i seg selv i det å skulle gjøre det. Ok, det var 3 historier, 3 ting, på en måte sånne greier ifra mitt liv. Så vi prøver å komme tilbake igjen kanskje til noe av dette her sånn etter hvert. Vi i Markus evangeliet, og vi kom til kapittel 13. Og kapittel 13 på en måte et kapittel som litt sånn annerledes og skiller seg ut i Markus evangeliet. Den kalles den lille apokalypsen, fordi at det på en måte snakk om endetid, det snakk om en del ting der som Jesus setter ord på og prøver å forklare til sine disipler, der de skjønner eller ikke skjønner, eller hva det nå for noe. Men vi skal ikke gå inn i alt det, men vi skal ta på en måte følge noe igjennom der. For det første som skjer, det at det står i vers 1, så står det, da Jesus var på vei ut fra tempelet, sa en av disiplene til ham, se mester, for noen steiner og for noen byggverk. Han svarte, ja, ser du disse storslåtte bygningene? Her skal det ikke bli stein tilbake på stein, alt skal rives ned. Og så det Jesus som snakker om tempelet, og i år 70 så skjedde dette her som Jesus på en måte prater om, at det skal ikke bli stein tilbake på stein. Men når disiplene kom ut fra tempelet og så disse vanvittige byggverket som tempelet var, som på en måte hadde vært et av de 7 store eller 8 store underverkene, for det var så gigantisk og så utrolig flott den gangen når det var der. De hadde bygget for det i 46 år eller hva det var, og så hadde de gjort det kjempestort, og steinene som var der var gigantiske. Så når de så på det, så så de på en måte at dette kan ingen gjøre noen ting med. For grunnvollen og steinene så store at ingen kan ramme dette her. Ingen kan gjøre noe med dette. Dette blir nesten som en festning. Her kan vi komme, og her kan vi på en måte søke Gud i dette tempelet her. Vi kan offre her, vi kan tilbe her, vi kan komme her, vi kan ha store fester her, og vi kan samle vanvittig mye folk på dette stedet her. Og så var det blitt et sted, og det var et sted for samling og for utrolig mye som skjedde. Dette kan ingen gjøre noen ting med. Se på dette bygget. Se hva vi har fått til. Se hva vi har klart å gjøre. Se på dette her. Og så var det det. Det var storflott. Men så det litt sånn, hvordan kan vi på en måte se på dette her i vår tid? Dette her får lov til å tale til oss i dag.
For hvis det sånn, at hvis vi setter vår lit til det som vi har fått til, og det som vi har bygget, så setter vi vår lit på feil sted. Er dere enige i det? Vi har utrolig flotte gudstjenester, sant? For eksempel. Vi får det skikkelig, lovsangen her kanon. Sant? Og det må være sånn for at vi skal få lov til å møte Gud. Det kan ikke være på noen annen måte. Sant? Hvis vi begynner sånn, kan det hende at vi bommer da? Ja, jeg tror det kan hende at vi bommer. Altså. Jeg tror det kan det. For eksempel så snakket jeg med en kar for ikke så lenge siden. Og han sa, jeg går ikke på gudstjenester. Og jeg går ikke i Oslo-Vinja. Fordi at det ikke nok gitar. Ja, Torbjørn, hva gjør vi med det? Men ja, med gitar. Ja, og det kan være greit å på en måte mene det og ytre det. Det en som ikke går i menigheten, bare sånn for å si det, sånn at du klarer ikke å... Så bare sånn at det sagt. Men det en sånn... Det må være sånn, fordi hvis jeg skal møte Gud. Hvis jeg skal gå der, så må det være på mine premisser, og da skal det se sånn ut. Snakket jeg med en annen kar her for det her mange år siden, men han var organist i Den norske kirke, og han sa, jeg kan ikke jobbe i en arbeidskirke. Altså, en arbeidskirke, altså da har du kontorer, og da har du møterom, og da har du alle disse tingene i samme kirke, så du har da gudstjeneste. Er det riktig, Mette? Ja, sånn. Og han sa, jeg kan ikke jobbe i en sånn kirke, det må være en kirke, bare kirke, hvis jeg skal jobbe der, sa han. Og det han om det, på en måte. Men da tenker jeg, da kan det hende, da kan vi på en måte kanskje begrense Gud litt grann, hvis vi velger å ha så bastante holdninger, og ha så bastante meninger. Jeg vokste opp i Den norske kirke, og jeg vet ikke, jeg har utallige, Gud har sikkert tall på dem, men utallige tårer grått på benkeradene i Arna kirke. Der jeg har suttet og sunget salmer som har rørt ved ting inni meg og dybder inni meg som ikke visste var der. Der tonene fra orgelet har truffet meg på en sånn måte at det har rørt noe opp i meg. Altså blitt møtt av Gud på de stedene og på det. Vi kan ikke på en måte putte Gud i bås. Vi må være forsiktige med å si at dette er den eneste måten vi kan møte Gud på. For det er mange måter å møte han på. Sånn at la oss bygge ut fra relasjon. Og Jesus sier en ting, for det som skjer videre, det er at i vers 3, litt dårlige briller her, så. Da står det, da han satt på Oljeberget rett ovenfor tempelet, og Peter, Jakob, Johannes og Andreas var alene med ham, spurte de ham, si oss, når skal dette skje, og hva er tegnet på at alt dette skal fullbyrdes? Jeg skjønner veldig godt det spørsmålet. Når du har hørt, og du sitter og ser på dette fantastiske tempelet, og en som sier det at dette skal rives ned, så er det et naturlig spørsmål fra disiplene å stille Jesus. Når? Hvordan? Hvordan Jesus skal dette skje? Og så undrer de seg over det. Og så stiller de Jesus dette spørsmålet her. Og så svarer Jesus. Og så svarer han på en måte noe som jeg synes er litt sånn underlig, at han begynner med å si det. For han begynte da med å si, pass på at ikke noen fører dere vil. Mange skal komme i mitt navn og si, det er jeg. Og de skal villede mange. Når dere hører om kriger, og det går rykter om krig, så la dere ikke skremme. Dette må skje, men ennå er ikke enden kommet. Folk skal reise seg mot folk, og rike mot rike. Det skal være jordskjelv mange steder, og det skal være hungersnød. Dette er begynnelsen på fødselsriene. Pass på at ikke noen fører dere vil, er det første han sier. Pass på at noen ikke får lure deg til å si at det er meg. Det er jeg som er Messias. Det er jeg som er. Ikke la noen komme og lure deg
og prøve å villede deg vekk fra noe av det som jeg har, eller den jeg er. Det er det han begynner med å si. Når de kommer med disse store spørsmålene, når de undrer seg over når og hva skal skje, så sier han, ikke la deg villede til å tro noe ting annet, at noen er noen andre enn meg. Se på meg og se til meg. Ingen andre. Se på meg og finn ut hvem jeg er. Sånn at du vet hvem som er den ekte. Hvem som er den sanne Messias. Se på meg og bruk tid på meg. Dere har hørt dette her, at folk som jobbet kanskje, i banker og tok imot penger, jobbet med å på en måte gjenkjenne hvordan de ekte sedlene var. Og når vi er ute og reiser andre land, så skal de alltid opp til det blå lyset for å se om det er ekte penger. Sant? De gjør det. De sjekker det alltid om sedler for å se om det er ekte penger. Du må jobbe med det, du må teste det, du må prøve det for å se at det er sant. Og til slutt så ligger det i fingrene dine. Det sitter i fingrene dine, sånn at du kan bare kjenne på en seddel og tenke at nei, her er det et eller annet. Her er et eller annet med dette papiret her, som ikke stemmer. Det er noe her som jeg undres over. Så jeg stopper opp, og så ser jeg. Så gransker jeg det nøye for å se om det er ekte. Jesus inviterer disiplene sine til å se på han. De store spørsmålene, de er der. Men vi må ikke hindres i å komme til Jesus og betrakte han og se på han som er troens opphavsmann og fullender. Videre så sier Jesus etter dette her, han sier, vær på vakt, sier han. Vær på vakt. Igjen så sier han det samme ordet. Pass på. Vær på vakt. Og igjen, i vers 23, vær på vakt. Jeg har sagt dere alt på forhånd. Vers 33, vær på vakt. Hold dere våkne. Og siste vers er vers 37 i kapittel 13. Det sier jeg til dere, sier jeg til alle. Våk. Og så er det samme ordet omtrent som går igjen. Jeg tror det er et sted eller et annet ord på grunnteksten. Men ellers er det samme ord som går igjen. I det å holde seg våkne, i det å skulle være på vakt, i det å skulle skjelne, i det å skulle se. Sherry, hun hadde brukt tid med Jesus. Det var ikke alt hun kunne sette ord på i forhold til på en måte hva som var sann og ekte doktrine. Sherry kunne ikke det. Hun unge jenten som vi traff på i England. Men hun visste hva som var ekte og hva som var sant. Hun kunne sette seg på en måte, peke ut og si, det du holder på med, det er uekte. Det er ikke sant det du holder på med. Det som du driver på med er noe som er i skyggelandet. Så det tar jeg avstand ifra. Sant? Fordi at hun kjente Jesus. Hun kjente han og kunne gjenkjenne at her er det noe som skurrer. Hun var i stand til å sette ord på det, fordi at hun hadde brukt tid med den ekte, sanne Jesus. Hun gjenkjente det falske, fordi at hun hadde brukt tid med det. Våk. Vær våken. Vær på vakt. For vi trenger å kjenne Jesus. Vi sier det at vi er disipler. Vi er etterfølgere av ham. Da må vi søke ham. Vi må trenge oss på ham. Vi er nødt til å søke han for vårt eget liv. For de tingene som foregår i vårt eget liv. I vår egen hverdag. Vi trenger å strekke oss ut etter han. Og få tak på han i livet vårt. Det står et litt sånn rart ord. Et rart vers. Som dere sikkert har lest. Og nå tar jeg dette litt sånn ut fra sammenheng. For dette her er på en måte... Ja, jeg gjør det. Da får dere bare bære over med meg. Vers 17 så står det, ved dem som venter barn, og dem som gir bryst i de dager. Har dere lest det før? Har dere stoppet opp og tenkt, i all verden videste betyr det? Hva betyr det? Er det faktisk fysisk sånn at de som venter barn, eller de som har diebarn, er det det snakker om? Eller kan det her være snakk om at det er umoden disipler, umodne etterfølgere av Jesus, som ikke er i stand til å nære seg selv, til å ta mat til seg selv og spise fast føde.
For hvis dette her på en måte snakk om endetid og på en måte voldsomme ting som skjer, så tror jeg at jeg trenger å ha en ganske solid tro hvis jeg skal kunne stå gjennom det. Er dere enige i det? Og hvem er i stand til å gi meg den troen som er i stand til å stå gjennom de tingene, de utfordrende tidene som eventuelt ligger foran oss? Hvem er i stand til å gi meg den faste, sikre troen? Det er Jesus. Det er han alene som er i stand til å gi meg den troen. Men hvis ikke jeg er i stand til å ta til meg næring selv, hvis jeg ikke er i stand til å sette meg ned med denne boken her, og fôre meg selv opp, og si det at hvis jeg blir sittende alene i uke etter uke, fordi at folk er andre steder, hvis jeg ikke er i stand til å ta imot næring selv, hvordan går det da med troen min? Hvis jeg har satt min lit til at jeg er nødt til å komme på søndagen og høre pastoren tale, og jeg stoler sånn på han, og jeg trenger at han gir meg alt, og tygger for meg, så kan du gå glipp av at troen din vokser selv, men at du forblir et spedbarn som jo ikke er i stand til å ta næring til deg selv. Sånn at når du kommer i de utfordrende tidene, så er det vanskelig å finne mat for troen din. Dette er kanskje det mest alvorlige kapitlet i Markus evangeliet. Er dere enige i det? Det er det. Og vi kan ikke snakke lett om det. Vi kan ikke snakke lett om at når det snakkes om trengselstider og snakker om vanskelige tider som ligger foran oss. Vi har ikke peiling hva som ligger foran oss. Vi har ikke snøring på hva som kommer dette året her. Men en ting vet vi, at Jesus han er troens opphavsmann, og han er dens fullender. Han er bokendene som holder dette her sammen. Og han er han vi kan søke inn til. I vers 21 så står det, like etter dette her, så står det, om noen da sier, se her er Messias, eller se der er han, så tro det ikke. For falske Messias og falske profeter skal stå frem og gjøre tegn og under, for om mulig å føre de utvalgte vil. Vær på vakt, jeg har sagt dere alt på forhånd. Igjen, falske Messiaser, falske profeter. Hvordan er vi i stand til å skjelne? Jo, ved å kjenne den ekte varen. Ved å kjenne den ekte og den sanne Jesus. Ved å være etterfølgere av han som vandrer tett sammen med han. Som lar oss fylle og spise opp. Sånn at når vi ser noe som ikke er sant og noe som er ekte, så klarer vi å skille det ut og si at dette er feil. Dette er vranglære. Dette er ikke sant. Men det er han som er i stand til å gi oss det. Og gi oss den muligheten til å skjelne. Vi trenger å trenge oss på Herren. Vi trenger å komme til han. Vi trenger å lære han å kjenne. Og Linn, du begynte med det. Du sa det. Jeg er den gode hyrden, sier han. Mine sauer kjenner min røst. Vi kjenner min røst. Det er hans røst vi skal kjenne. Så kanskje er det noen ting som du i ditt liv trenger å rive ned. Kanskje setter du din lit til enkeltpersoner som du har rundt deg. Det er bra det. Vi trenger enkeltpersoner. Vi trenger mennesker rundt oss. Vi gjør det. Vi gjør absolutt det. Men kanskje setter du for stor lit til de, og at de står, og at de kommer til å stå. Kanskje har du løftet de opp på en måte som du ikke burde ha gjort. Der Jesus egentlig skal være. Sant? Kanskje er det noen ting som må rives ned, for at mennesker skuffer. Mennesker faller. Men hvis du spiller og setter alle dine kort på det, på enkeltmennesker, så vil du bli skuffet. Men Jesus, han skuffer aldri. Så kanskje er det noen ting som du trenger å rive ned i dag. Kanskje det er noen ting som du trenger å justere i dag. Kanskje det er noen ting du trenger å be om tilgivelse for. Kanskje det er noen forsamlinger du har dømt sønder og sammen, og sier der kan ikke Gud møte folk. For de gjør det sånn.
Kanskje må du gå og be om tilgivelse, for du har gjort det. Riv det ned og bli kvitt det. Og la Jesus få lov til å komme inn og justere det. Eller kanskje det sånn at, nå har ikke vi lest det da, for nå har ikke det tid, men kanskje har du for mye fokus på noen spørsmål, noen doktriner, noen trospørsmål, som kan være utrolig pirrende og utrolig interessante. Kommer trengselstiden? Hvor tid kommer den? Skal vi som kristne være under trengselstiden, eller skal vi ikke være under trengselstiden? Kommer tusenårsriket før Jesus kommer igjen, eller kommer tusenårsriket etterpå? Hvor tid kommer egentlig Jesus igjen? Kommer han om 30 år, eller 50 år? Eller hvor tid kommer han egentlig igjen? Og så det et fokus som du kan ha på dette her, som hindrer deg i å se Jesus, som driver deg vekk fra Jesus. Hvis du har et unormalt fokus på det, så kan det hende at du må vende deg om ifra det og si at dette ikke det jeg skal fokus på. Det Jesus det handler om. Det han som fullenderen. Sant? Så må du ha fokus på det. Jeg hadde en onkel, eneste gangen han var ikke en troende rett før han døde. Eneste gangen han tok opp Bibelen sin og leste i Bibelen sin, det var når det skjedde noe i Midtøsten med Israel. Eneste gangen. Eneste gang han gjorde det. Og det store spørsmål som det store meninger og mange meninger om i forhold til endetid og i forhold til disse tingene her. Men du må ikke vike under Jesus. Du må velge han først. Og da du i stand til å kunne skjelne hva som ekte, hva som sant. Hva som riktig, hva som feil. Og så vil han, den hellige ånd, være med og veilede deg i det. Og kanskje det det. Kanskje må du justere noen sånne ting. Kanskje du må sette noen sånne ting ned fra hyllen din og legge dem til side og si at Jesus, jeg trenger deg. Disse spørsmålene, de må jeg få lov til å la ligge. For de bringer frykt, de bringer uro. Jeg vet ikke når du kommer igjen, Jesus, og jeg gir det til deg, men jeg ser på deg. For jeg skal se deg når du kommer igjen. Og så må du la det ligge. Ok? Så kanskje det tid for noen sånne justeringer i dag. Kanskje det er tid innenfor dette nye året å sette noe vekk, rive noe ned, gjøre noen justeringer, sette Jesus på førsteplassen i livet ditt, og velge han først, og se på han. Ok?